følt at det ikke kunne gå din vei? Har du sett deg selv i speilet? Se deg selv i speilet. Se på refleksjonen av et menneske som seirer. Jeg satt meg ned med blokka mi i fanget mitt på nattetid og skrev ned noen linjer om at dagen er litt vanskelig nå, for tiden har passert raskere og fortere. Jeg trasker gjennom portene til alt jeg kastet bort fra meg, alt jeg ikke tenkte på, alt jeg la til side, all den driten jeg fikk lide gjennom lengre tid. Det minner river i meg nå. Bitene fra puslespillet rives opp, og tiden sier stopp. Ingen finner biten, ingen finner sine egne feil, men alt det alle andre sliter med. Så hva er det vi driver med? Lar oss bare rive med. Vi synker ned i håpet om tilgivelse, befrielse, men tider ved det syndige. Linjene tar form, og jeg føler at å løpe en kapp med tid er som å sløse bort og prøve hardt. Så jeg tar løpefart og løper til jeg treffer veggen, og føler at jeg ikke kunne løpt noe lengre enn hit. Har du noensinne følt at det ikke kunne gå din vei? Har du sett deg selv i speilet? Se deg selv i speilet. Se på refleksjonen av et menneske som seirer. Har du noensinne følt det at ingen andre ser din vei? Bare se deg selv i speilet, så ser du en som seirer. En som klarer alt det der som ingen andre greier. Han sitter her og tenk på det litt lenger. Tenk på at snart så har det rent over mitt beger, brent opp og slitt. Ligger spent her og titter opp i taket mitt, farefritt i tanker som forandrer ting. Jeg skulle i hvert fall ønske at jeg klarte å takle dritt, kom opp med en bra taktikk og rydde opp i vaset mitt. Jeg raver vilt og jakter på noe selv jeg ikke vet hva er. Kanskje er det ingenting, men kanskje er det alt jeg er. Ser inn i speilbildet, jeg ser meg selv igjen. Ser meg selv som en av dem som faktisk kunne se seg frem. Ser du meg igjen? Er jeg en av dem? En av 5, en av 10, en av de som klarer det å ta seg tid. Så legger meg ned på, lukker øya mine gradvis, tar til meg det som jeg har lært i løpet av dagen. Blottlegger hjertet mitt, del 2 av planen min. Smiler litt, sovner og kan føle meg bra igjen. Så har du noensinne følt at det ikke kunne gå din vei? Har du sett deg selv i speilet? Se deg selv i speilet. Se på refleksjonen av et menneske som seirer. Har du noensinne følt det at ingen andre ser